Dere lagger, det er det. Det vet ikke. Men det er ikke claims på den sammen her. Jeg har prøvd slash trust, men det går ikke. Jeg skal bare ha night torch, men det er jo et same shit. Glowing vil jeg ha. Jeg lagger ikke, men kan du ikke ødelegge? Nei, men det er helt vanlig. Det er en lag. Dere lagger bare. Det er det eneste. Hva er det man pleier å ta på en pickaxe gjør at man går veldig fort? Hvem mener du? Ja, men hva er det han, vel, hva er det man pleier å ta? Ja, men det er veldig mange som får det til å gå sånn skikkelig fort. Ja, jeg fikk til. Kom inn da. Det var for sjokk nå. Den kan du dessverre ikke, for nå hadde jeg gått dritfort. Shovel, så er det en shovel med efficiency, men det er golden shovel da. Hva skal jeg med golden shovel egentlig? Diamond, sånn, der er en diamond shovel, sånn, yay! Det her går fortere enn i creative. Jeg har miner ut et rom til dere. Ja. Hva er det? Åja, han trenger hjelp. Ja, jeg tar bare den. Hva er det man pleier å ta på et sverd? Ja. Jeg kommer snart. Jeg kommer å hjelpe deg nå. Jeg skal bare gi meg selv et ganske snåsint.
Jeg har et sharpness 10.000 sverd. Du vet, jeg bare kunne tatt dem. Oi! Her skjer det noe her. Du, det der... Jeg drepte han, ja. Er du i samme rom som Mummis? Er du i samme rom som Mummis? Ja, ok. Dere får hjelp av meg her. Jeg lager en skikkelig bra base til dere. Men dere får ikke lov til å komme inn her, da. Ja, kan dere være snill og gå ut av huset? Slash. Ut! Ut! Ja, jeg får ikke kicka alle. Vent da. Skal vi se. Vil dere ha en bra base? Ok, jeg kan lage ganske bra skistelager til dere. Men liksom ikke sånn... Men dere ser at jeg lyser, ikke sant? Legger det virkelig så mye for dere? Jo, det der er lag. Nå er det der vi skal forme inn alt sammen og legge det inn sånn at det blir fint. Så nå får dere hjelp av meg, men ikke gjør et eller annet som kan ødelegge her, ok? Men dere må hjelpe meg, dere skal få masse treverk her og gjør akkurat... Her, her og her. Game mode S. Er det? Prøv å gå ut og inn av spillet. Det pleier å hjelpe for meg. Gå ut og inn. Nei, men restart. Vil du ikke at han skal hacke? Nå la du inn en stikk da. Wow. Sånn ser ikke si at du... Wow. Hva, flytt deg? Flytt deg, flytt deg. Vær så snill, flytt deg! Sånn. Det ble unbanna, da. Du kan begynne å fylle opp det du har inni de her tingene jeg har laget. Det har vi.